Jules Verne, Tsarens kurer, omsett av Jostein Øvrelid, utgjeve av Fonna Forlag, Oslo 1969. Originalens titel, Michel Strogoff. Boka leser inn for Norges Blindeforbunds lydbibliotek i 1979, av Bjørn Jensegg. En fest i det nye slottet. Sier en ny båstikke. Hvar ifrå? Fra Tomsk. Telegraftråden er då avbråten på den andre siden av byen? Ja, det har han båret siden i går. General, de må hver time sende et telegram til Tomsk. Jeg vil stadig ha greie på hvordan det går. Som Dykkar Majestet tilsier, svarer general Kissoff. Det var bortimot klokka to om morgenen denne samtalen fall, just som festen i det nye slottet var på det gildeste. Orkestertonene fløymde gjennom alle rom, og statlige par, fyrstinner og hoffdamer strålende av diamanter, og militære embedsfolk i sin beste stas, svinga seg i dansen i disse glimande roma. Ikke langt unna lå det gamle steinhuset, som har vært vitne til så mange felslige drama. Nå høyde en bare hvor speltonene svara i de gamle murene. Lyshav som strømde fra de digre lyskronene gjennom de store rundbågevinauga, stakk underlig av mot en belgmørk natta, som ute sveipte seg om slottet med all sin indre glans.